Men jeg vil ikke være han fyren som høres ut som en basic bitch. Men helt ærlig, jeg holdt på å bli cancelled en gang. Ja. Og kom i avisa og la meg så flat. Og jeg husker du sa at jeg la meg så flat at det så ut som NM i planking. Ja. Og jeg var livredd. Og der han var la seg flat. Han var så vidt anklaget. Og så begynte han å legge seg flat på storyer og holdt på. Jeg var livredd for å miste jobben min. Nei, det var noen kids som VG hadde en sånn artikkel som heter Tja, vi elsker. Det handlet om sånn flerkulturelle kids som bodde i Norge, som var sånn, jeg liker ikke Norge helt, jeg. Så var jeg sånn, dra hjem da, din pakkis. Din jævla taco-pakkis. Han var fra Meksiko da. Så han var jævla taco-pakkis. Dra hjem da. Hva er det du, hvorfor sitter du her? Også, det er jævlig gøy å kalle det meksikaner taco-pakkis. Ja, han var en taco-pakkis, eller med all respekt da, selvfølgelig, som går på P3 fra 11 til 1. Og greia var at jeg ble så frustrert, for at det var sånn, jeg liker ikke å være her. Men jeg bare sånn, ja, men det er greit, men det er sånn, å måle landene våre opp mot hverandre, altså Kurdistan eller Norge, 10 av 10 ganger hadde jeg valgt Norge. Så jeg kan ikke sitte her, og det er lov å si, jeg vil ha det bedre, men ikke si sånn, jeg liker ikke her, jeg synes ikke det er bra nok her. Det ting suger, poenget mitt er. Og så begynte de å hamre løs, og så var de sånn, han er sånn. Og så tenkte jeg sånn, ok, jeg har sagt ganske mye fucked up i den podden her. Så hvis de begynner å hamre meg på det her, så begynner folk å gå tilbake i podden og si sånn, det her sa du om bischer i 2011, og vi hvite folk. Ja, vi hvite folk, vi aksepterer ikke sånn shit som det der. Ikke sant, det her sa du om Sylvie, det her sa du om transpersoner, bla bla. Jeg er bare sånn, vet du hva? Jeg bare legger meg flat, og så ringer jeg Jørni. Så jeg bare sånn, og Jørni sånn, bitch, du legger deg for. Det ser ut som NM i planking. Det ser ut som en surfing, du vet, når du ligger på magen hele veien. Men, så, der var jeg oppriktig redd. Men hadde FRP gått etter meg, så hadde jeg vært sånn, kom igjen, bitch. Ja, jeg hører hva du sier, og det er spennende at du nevnte med all respekt, fordi jeg skulle akkurat fortelle FAP-historien her, og så følte man plutselig som Abu og Sandi på alle de andre, gi med all respekt, som ikke får snakke. Det her, nei, men det her er meg og Jørnes hele tiden. Du vet, når vi er på sosiale lag, så får ikke jeg snakke fordi Jørnes her, men jeg er i min hjemmesone nå, i podcaststudio. Jeg har ikke sett gala med så mye selvtillit for lenge. Nei, men det er sammen, nesten det samme. FRP, jeg bryr meg ikke så mye om det, fordi jeg var på datteren til Hagen. Skulle gjøre stand-up. Ja, det så jeg faktisk. Ja, og da var fucking Jon Helgheim og har en speech da. Og Jon Helgheim på tiden, han var varm, skjønner du? Han var varm, man. Han hatet svarte folk som faen, man sa det aldri rett ut. Han sa det på alle andre måter, skjønner du? Sånn, alt han sa var bare basic. Og jeg irriterte meg så mye over alt han bare sa hele tiden. Og så jeg han, så fikk jeg bare sånn, det er sånn, det er barns, du har vært hockeyspiller, ja, ja. Det er noe du har lyst til å, jeg slapper av, men jeg kan ikke, vet du hva, jeg har blitt voksen, jeg kan ikke gjøre det. Men jeg har lyst til å bare gi deg slapp, liksom, men jeg kan ikke, fordi jeg er voksne folk som lever i samfunnet. Så jeg tok bildet av han, og så skrev jeg har lyst til å slappe han, liksom. Men så ble jeg sånn, jeg har lyst til å dunke han, bare, eller jeg skrev til han sånn, i den retningen der. Og så ender det opp med at jeg, tagget i masse Twitter-post da. Og da har liksom folk tatt screenshot av Twitteren min, eller posten min, og delt det på Twitter, ja. Og vært sånn, her kommer liksom offentlige komikere og truer med vold. Ja, og truer med vold. Og så ble samtalen sånn, er det sånn vi har en offentlig debatt i Norge? Ja. Det gjør vi ikke. Her truer vi ikke med vold. Og så ble jeg bare sånn, det her orker jeg ikke. Jeg orker ikke å bry meg. I shit you not dagen etterpå. Så går jeg på fucking Facebook da, som jeg hadde da. Og da ble jeg tagget i en post av Jon Helgheim, som da har fått med seg denne her. Men han har misforstått, liksom. Han har bare sett etterpå at det er liksom, at jeg har truet han, eller sagt at jeg vil slå han. Men han har ikke skjønt noen ting, han har ikke sett, men det har vært en helt ufarlig situasjon. Så han har bare skrevet da, komiker Jørnis Josef møtte opp i skoledebatt i Drammen, bare for å vise meg fingeren og true meg med vold foran sønnen min, som skulle se meg debattere for første. Og så ble det en sånn lang, intrikat historie om at jeg har kjørt til Drammen. Og sønnen hans da, som var fan av meg, at jeg foran han har vært sånn, sorry, jeg liker ikke deg, fordi faren din er politiker. Fuck han, jeg vil drepe din far. Ja, det var sånn bildet. Og så har da Sylvi Listhaug da fått med seg denne saken og delt hans post igjen. Og skrevet en sånn greie. Du vet, en av hennes klassiske lik og delposter. Jeg var en del av dem. Jeg har blitt likt og delt av Sylvi Listhaug sine fans. Og da gikk det til helvete. Dokument.no. Men jeg trodde de likte ytringsfrihet da, du kunne ytre deg. Jeg fikk så mye hatred i inboxen min, bror. Jeg fikk så mye. Og det er fordi de folkene du ikke vil ha, som er sånn,
jeg kan se på at de meldingene du fikk da, det var ikke noe særlig hyggelig. Nei, men her er det som var gøy. Var at jeg ga i motsetning til Galvan, jeg la meg ikke flat. Jeg legger meg flat hvis det er folk jeg er fysisk redd for. Som tyrkere var truet meg en dag, da la jeg meg flat, for jeg er fysisk redd for dem. Men jeg er liksom ikke fysisk redd for Jon Helgheim. Du lagde en sånn der unnskyld til alle tyrkere eller sånt, gjorde du ikke? Jo, jo, jo. Faen, dette her kan bli cancel special, jeg kan fortelle alle sammen. Jeg var ute, ok. Ja, nå skjedde det. Lytter, Galvan skulle ha snus. Ja, ok. Ja, ja. Hvor var vi? Jo, altså, jeg så at det var en gang du var sånn der unnskyld til alle tyrkere eller noe sånt, var det ikke? At du, eller var det på scenen du sa men, det? Ok, men du, med all respekt, har du hisset på deg tyrkere før? Jeg har aldri, nei, jeg har aldri hisset, jeg har hisset på meg somalere flere ganger, eller ufrivillig. Ja, har du sagt noe om Erdogan og sånn? Nei, men det tør jeg, jeg er smart nok til å, de har drept 100.000 hos oss, jeg skjønte det da. Ja, I 91 så skjønte jeg at jeg skal ikke fucke med tyrkere. Folkemord, ja. Du tok hint. Ja, folkemordet, det var sånn, ok, nå skjønner jeg hva. Jeg skjønner at disse leker ikke. Ok, dere er seriøse, ok, dere er seriøse, jeg skjønner. Dere drepte 600.000 folk, ok. Sorry, jeg bare, ok, da skjønner jeg. Nei, jeg vet at det er noen nasjonaliteter som er jævlig stolte, og jeg er glad i folk, men noen ganger så tar jeg meg liksom frihet til å kødde litt hardt med folk. Og da får jeg kjørt meg. Men det her var sånn ren som accidento da. Men tyrkere rømmer fra Tyrkia og dreper for Tyrkia fortsatt, skjønner jeg mener. De er sånn, vi vil ikke bo der, men snakk dritt om den. De er som en sånn, du vet sånn, for dem så er Tyrkia som søskene deres. Du kan snakke piss om søskene dine. Du skal si fuck Erdogan selv. Hvis noen tyrkere hører på deg, jeg sa ikke det. Jeg liker Erdogan, snakk for deg selv. Nei, jeg sa ikke det, jeg sier det. Tyrkere, hvis dere hørte på noe, jeg mener ikke at jeg sier det. Jeg mener at tyrkere kan si det selv, men ingen andre kan si det. Erdogan, jeg liker Erdogan. Ordspill på gebrokken. Da kan du gjøre hva du vil. Du kan gjøre hva du vil da. Ja, ja, ja. Det som skjedde var Erling Braut Haaland hadde begynt å slå seg opp og frem og sånn. Og jeg var jo på Instagramen hans og gamblet aktivt på den tiden her da. Så da var det sånn at han skulle spille mot Gibraltar. Og da tenkte jeg, fuck it, hat-trick på Erling Braut Haaland. En av verdens dårligste landslag mot Norge. Erling skårer. Jeg legger faen meg 1000 kroner på dette. Han skårer ikke et eneste mål. Og jeg blir jævlig dyr. Og så legger han ut en nyp. Og så kommenterer jeg på bildet hans. Din Erlend, faen, jeg tappte masse spenn i den duren der. Fikk jo noen likes av nordmenn som også hadde gjort det samme. Noen dager etterpå spiller Norge mot Tyrkia. Norge taper 3-0 mot Tyrkia. Plutselig så er det en fyr som kommenterer da under bildet, eller under kommentaren min, så sier han, haha, Turkey is your dad. Turkey is your dad. Skriv til meg, Turkey is your dad. Og så skriver jeg tilbake til dem, I fuck your dad. Og da begynte de å klikke på meg. Og de skriver sånn, cry nigger, fuck off nigger. Så var det en som skrev, cry black man. Som jeg likte veldig godt, for han ville også være rasist. Men han hadde en grense da. Men cry you black man. Og så etterpå så tenker jeg, ok, vet du hva, jeg er komiker, jeg må prøve å gutte meg litt her. De gutta sitter uansett i Istanbul, hva faen skal de gjøre fra Antalya liksom. Så jeg skriver sånn, listen here, you Erdogan-loving sheep-fucking-goat-farmer. Goat-farmers. I hope you all burn in Jahannam, except for your dad, who I want to take out on a date before I fuck him. IS-video. Veldig spesifikk IS-video. Ja. Og så tar jeg bare enter, og bare, nice. Og så plutselig så får jeg telefonen av min venn Mustafa Shahab. Tyrkisk venn. Vi har tyrkiske venner. I love my turkeys. Og da er det fysisk. I love my turkeys. Men de er turkeys. Er det ikke det de sier da? Turkeys? Turks. Sorry, Turks. Ikke turkeys. I love my turkeys. Gobble, gobble, motherfucker. Og da sier Mustafa Shahab, han bare, Jørnes, hva har du gjort? Jeg bare, hva mener du? Han bare, Tyrkia syr på deg. Hva mener du? Tyrkia syr på meg. Jeg liker Tyrkia. Jeg skal på ferie. Han sier på meg, bror, hva har du gjort? Med sånn Tyrkia-flagg ved siden av seg. Men det bare ser litt ut som at jeg bare liksom har skjedet meg en dag. Og så har jeg bare gått til storyen min og bare, ah, Tyrkia, nå skal dere høre her. You fucking go. Og så bare kjøre på. Men de ser jo ikke at jeg svarte på folk som ropte liksom, cry nigger, cry. For da føler jeg at det er proporsjonalt riktig svar, ikke sant? Ja. Og så sier jeg, hva skal jeg gjøre? Han bare, bror, jeg vet ikke. Og så ser jeg på en gruppe der, det er sånne svære tyrkere som hisser seg opp. Vi vet hvor han bor, vi har adressen hans, hvem blir med? Og det er folk som er fra Drammen, bror, jeg ser dem, de er tette plugs. Og jeg har samboen på den tiden her, og jeg tenker i hodet mitt sånn, hva skal de gjøre hvis de kommer? Hva skal jeg gjøre? Hvis de banker på døra og sier hei,
Vi skal ha henne. Kjør, bror, kjør, kjør. Jeg har kjøpt ny TV. Ta den også på. Men sorry, ass, baby. Nei, hva skal jeg gjøre? Men så ja. Skal jeg se på? Skal jeg, hva vil jeg skal gjøre? Ja. Men så var det sånn at da ender det opp med at han sier til meg bare, si sorry, mann. Hvordan skal jeg gjøre det? Han tørker liksom. Jeg bare legger ut en story og si sorry liksom, så kanskje det hjelper. Og mens der skjer det andre tyrkiske venner som er dritsur på meg, sender meg meldinger bare, hva gjør du? Blå faen, så gjør du sånn. Jeg bare, sorry, men det var ikke det som skjedde liksom. Så jeg bare, vet du hva, alle mine, så jeg legger ut en, hallo alle mine tyrkiske venner, hør her, jeg liker, nå ser jeg at det er bildet som florerer rundt. Jeg svarte på noen greier, det kom ikke med her. I love you guys, I love. Jeg bare la meg så paddeflat. Jeg hadde ingen problemer med det. Og da skjønte jeg, før du snakket om, at jeg er egentlig bare genuint redd for å få juling. Ja. Det er det eneste. Jeg orker ikke å se bare over skuldra. Det er det eneste. Ja. Og jeg mente en unnskyldning, bare sånn at jeg tror at jeg kjøper noen.